Jeg forutsetter nå at du kjenner til grunnprinsippene for regulering. Og i denne leksjonen så skal vi se på to ulike måter å gjøre regulering på i praksis. Vi skal se på det som kalles for av-på-regulering, og vi skal se på det som kalles for kontinuerlig regulering. Men vi starter med en liten repetisjon av hvordan en reguleringssløyfe er bygd opp. Vi starter med en skal-verdi, det er den verdien vi ønsker at reguleringssløyfa vår skal ha, eller det vi regulerer skal ha. For eksempel, som vi så på i den forrige leksjonen, cruisekontrollen på en bil, så kan vi stille inn at den skal holde 50 km i timen. R-verdien, det er den verdien du faktisk har, og i cruisekontroll på bilen igjen, da, så kan det hende at bilen holder 45 km i timen, mens skal-verdien er 50. Så beregnes det et avvik, som er forskjell mellom skal-verdi og R-verdi. Og så tar regulatoren seg av den videre jobben. Nå vil regulatoren prøve å få avviket til å bli null, eller så nær null som mulig, ved å styre et pådrag, som igjen påvirker en prosess. Og prosessen blir hele tiden utsatt for forstyrrelser. Og til slutt, R-verdien, den måler vi med en sensor. Så det var en rask repetisjon av hvordan en reguleringssløyfe er bygd opp. Da skal vi se på det som kalles for en av-på-regulering, og det kjenner du antageligvis godt til hjemmefra. For i panelommer, der bruker man av-på-regulering. Oppe i hjørnet her av panelommen, så sitter regulatoren. Og et eller annet sted i nærheten her, så er det også en sensor. Kanskje den sitter nede på baksiden her, for eksempel. Og sensoren, den måler R-verdien, altså hvilken temperatur det er i rommet. Og du stiller inn hvilken temperatur du ønsker med et hjul eller noe lignende her oppe. Så la oss si at du har stilt inn at du ønsker 22 grader Celsius. Den virkelige temperaturen i rommet er 20 grader Celsius. Da vil panelommen slå seg på, så strømmer det varm luft ut her. Når det strømmer varm luft ut der, så vil jo temperaturen i rommet øke. Og etter en stund, så har vi kanskje 24 grader Celsius. Da er det så varmt at ovnen slår seg av. Det som skjer da, er at temperaturen i rommet begynner å synke igjen. Og når det blir lavt nok, så slår panelommen seg på igjen. La meg tegne opp det i et diagram. Vi ønsker 22 grader Celsius. Det er denne linjen her. Ved 24 grader Celsius, så slår ovnen seg av. Og ved 20 grader Celsius, så slår ovnen seg på. Da vil forløpet for temperaturen i rommet bli noe sånn som det her. Den vil svinge opp og ned rundt den temperaturen du ønsker. Og du vil jo som regel at svingen skal være så små som mulig. Så kanskje vi setter det ned til 22 grader på den høye grensen og 23 grader på den høye og 21 på den lave, og kanskje enda nærmere 22, men du må nødt til å ha en øvre og en lavere grense for å få til av-på-regulering. Du må ha et punkt hvor reguleringen slår inn og hvor den slår ut. Så det er helt uunngåelig at du får sånne svingninger i en av-på-regulering. Men ofte er det bra nok, og i en panellamp så er det bra nok fordi temperaturen jevner seg ut i rommet allikevel. Du vil ikke merke at temperaturen svinger opp og ned på den måten her. Så i dette tilfellet er det bra nok, og det er en enkel og billig måte å gjøre regulering på.
Vi skal se på et slags industrieksempel på, av påregulering. Her har vi en tank hvor vi ønsker å varme opp innholdet. Og for å varme opp innholdet så kommer det damp inn i disse rørene som går inn i tanken her. Varm damp. Mengden damp reguleres av ventilen her, som enten kan være helt åpen eller helt stengt. Og vi ønsker at skalverdien, altså temperaturen i tanken, skal være 80 grader Celsius. Når vi har avpåregulering, så trenger vi en øvre og en nedre grense. Og hvis vi setter øvre og nedre grense til pluss minus 10 grader, altså 10 grader over og 10 grader under 80 grader Celsius, setter jeg på det, så begynner regulatoren å styre dette her. Først, når det kaldt, så vil den øke på med dampmengden. Når det varmt nok, så stenger den all damp. Når det kaldt, så øker den på damp. Når det varmt, så stenger den all damp. Så svinger den sånn. Enten så er det fullt åpent med damp inn, og det varmes opp, eller så kommer det ikke noe damp inn, og innholdet kjøles ned. Så kan vi selvfølgelig stramme inn på disse øvre og nedre grensene for å få litt mindre svingninger. Nå er det pluss minus 5 grader. Men uansett så trenger vi en øvre og nedre grense, og vi vil alltid få sånne svingninger som det her i en avpåregulering. Vi bruker avpåregulering der hvor det er bra nok, men ofte så er det ikke bra nok, og da trenger vi et alternativ, og det kalles for kontinuerlig regulering. Tenk deg denne motorsyklisten her. Han har her nede et gassantak. Det gassantaket, det er utformet sånn at han kan justere gasspådraget trinnløst. Det er altså ikke som i avpåregulering at det enten er full gass eller ikke noe gass. Her kan det finjusteres i alle mulige posisjoner mellom full gass og ikke noe gass. Og på den måten så kan du holde akkurat den farta du ønsker. Hvis du hadde hatt en avpåregulering på en cruisekontroll på en bil for eksempel, så hadde det vært veldig ubehagelig. Da hadde bilen, cruisekontrollen gitt full gass på bilen helt til du kom litt over den farta du ønsker, så hadde den sleppt av gassen helt, og farta hadde synket ganske fort under det du ønsker, så hadde den gitt full gass igjen, og så videre. Det er ikke bra nok. Så her trenger vi det som kalles for kontinuerlig regulering, at du kan finjustere i små, små trinn, slik at du får akkurat det pådraget du ønsker. Vi skal se et industrieksempel på det også. Her er den samme tanken som jeg viste i sted, men nå er det ikke en avpåregulator lenger. Nå har jeg satt på en kontinuerlig regulator. Og da skal vi se her borte på hvordan forløpet blir på temperaturen da. Vi ønsker fortsatt at det skal være 80 grader, men denne ventilen, den kan nå finjustere åpningen. Det trenger ikke å bare være enten helt åpen eller helt stengt. Den kan justere åpningen sånn at det blir akkurat passe. Og nå starter jeg regulatoren. Skal vi følge med på kurva her borte og se hvordan forløpet blir. Han går litt over og litt under igjen, men så legger han seg akkurat på skalverdien, akkurat den verdien vi ønsker. Dette er mulig med kontinuerlig regulering, men ikke med av-på-regulering. Så, nå har vi sett på to ulike måter å gjøre regulering på i praksis. Det første var av-på-regulering, som virker bare som en bryter. Enten så er det fullt på, eller så er det ingenting. Og for å få til det så trenger du en skalverdi så klart, og så må du sette en verdi litt over skalverdien og litt under skalverdien, der hvor reguleringen skal slå inn eller ut. Så vi på en alternativ som gir mye bedre, mer presis regulering og holder skalverdien nøyaktig der vi ønsker at den skal være, eller holder R-verdien, unnskyld, nøyaktig der vi vil at den skal være, nemlig på skalverdien. Det kaltes for kontinuerlig regulering.